arbeidsoppgavene mine er ja, legge flis, murtegger, jobbe med ildsteder og ja, litt forskjellig. Jeg liker det at når jeg ferdig på jobb, og så tar jeg meg tilbake, så vises det at hva jeg har gjort og hva jeg jobber med. Hvis du skal, vil bli murer, så må du være litt nøyaktig, ha litt tålmodighet. Ja, ha et lite øye for detaljer og litt forskjellig. Som murer så trenger du å gå 2 år på skole, og du trenger 2 år som lærling i en bedrift. Det finnes også forskjellige alternativ da, med 1+3 løsning. Det går 1 år skole og 3 år bedrift. Hvis du er skikkelig skoleløy, så kan du gå alle årene på bedrift også, men det krever litt vei. Det å ha lærling, det jo en berikelse for firma, samt for faget. Det Så for vår del som firma, så er vår viktigste måte å rekruttere folk på. Viktigste egenskap som murer, det blir tålmodighet, vil jeg si. Du ser det på bøger bak her, blant annet. Der du stabler stein på stein, og det er en liten stein og stor fasade. Så du må ha tålmodighet. Få lov til å bruke kroppen din i arbeidssammenheng. Du får varierte oppgaver. Og bra arbeidstider, ikke sant? Og nok jobbe som regel 7-3, og ro med fritid etterpå.